Hei, og velkommen til OSTEPERLER. Vi I England I dag, I Staffordshire. Staffordshire ligger I West Midlands. Så vi litt sånn nordover, sør for Manchester, nordvest for Birmingham. Så tenker du har det sånn noenlunde. Og osten heter Burr. Det en liten geitost, altså chèvretype, men veldig vel lagret. Det fra de samme som laget en kanskje litt mer kjent ost som heter Innes Lag. Og så har de en annen variant av den samme som heter Innes Brick. Og det her en videreutvikling av den osten som lagret veldig lenge. Her snakker vi om måneder. Og det mørke vi ser utenpå her faktisk ikke aske, det er sopp som har grodd på osten. Den blir jo veldig hard da, og hvis du kan se her så den fast. Det nærmest som en liksom sånn vanlig alpeost, altså halvfaste fast. Og minner meg litt om noen små chèv fra Savoie som jeg hadde litt tidligere, eller I fjor var det vel kanskje. Veldig fascinerende, men helt faste. Og den her også veldig fast. Nesten så ikke greier å skje gjennom den. Så har aldri smakt den før, så det blir jo spennende. Så den knekker, den litt sånn smuldrette. Rista nøtter. Synes jeg det smaker. Og så faktisk litt sånn melk, til tross for at den vel lagret. Så henger den litt igjen. De må ha passet godt på den, for den har ingenting av den skarpheten som du kanskje skulle forvente av en ost, av en geitost, så moden. Sånn etter hvert så det et bittelite bitt bak I garn, men det nesten så som du overser. Ja, bare fordi jeg kjenner et ekstra etter. Men fantastisk fin. Jeg var litt sånn skeptisk når jeg så kompakt og liksom sånn tjukk skorpe, velutviklet skorpe og mye muk og sånn, så man kan jo bli skeptisk av mindre, I hvert fall hvis ikke man veldig inn I osteverden. Så, den smakte fantastisk godt. Hva drikker du til det her da? Jeg ville sagt en chardonnay. Gå litt bort fra sauvignon blanc, så det vanlig til chèvretype oste, og en litt mer rundere, kraftigere vin av chardonnay-druer. Kan godt være fra Burgund.